Hei og velkommen til min kanal, Oksi kan litt om alt. I dag vi skal lage gelékake. Den kjempegodt og veldig enkelt å lage. Og passer for hverdagen og fest. La oss begynne! Hvis du liker video, sett like under video. Oppskriften finner du i beskrivelsen under videoen. Mange gode og enkle oppskrifter finner du på kanalen min. Oksi kan litt om alt. Abonner på kanalen min og bli inspirert.